jeg gjør? Ja, du kutter sendagress Ja, til skalla. ja. Så, Men bruker man det enda? ja, da, man kan bruke de støvlene også. For det, når man går på fjellet, og jeg skal sette opp lavvo og stand, og så skal jeg vise folk, og folk kan komme og prøve og hvordan man skal gjøre med sendagress og banke det. Ja, så velkommen på det som vennskaps. Jeg har et sånn workshop som heter vennskapsworkshop. Jeg sier at jeg holder på å fremme her det sjøsamiske og reinsamiske vennskapet, og du sa også noe om det. Vi er gode venner med fjellsamene. Ja. Vi samarbeider. Sjøsamene de kom med fisk, og fjellsamene hadde kjøtt, reinkjøtt. Så bytta vi. Ja. Fisk mot reinkjøtt. Og reinskinn. Ja, forskjellig. Ja. Det var veldig godt arbeid. Ja, så det er det jeg holder på å fremme her, liksom. Så derfor har jeg både selskinn der, som du sitter på selskinn, og så har jeg reinskinn her. Nå kan du prøve å hive, nå kan du prøve. Ja. Flott, og så tar du og så tar du den inn. Yeah! Da fikk du reinen din. Da må du gå og merke den.